blåser dommeren. Og så det Ylven og Alon som dyver løs på Rønning. Ja, og så blir det ordentlig kalabalik. Rønning og Ylven, den... Og Curran og Lyngseth. Ja, de hadde en greie på Gjøvik også I Fjellhallen. Lyngseth og Curran. Og man skjønte allerede da at det skulle komme noe. Nilsson over til Nance, han skyter. Og så det en situasjon foran der. Mater på med slaget nå. Anders Bastiansen der. Og da skal flere være med. Dreal basketak ut på isen. Og dommerne sliter med å klare å separere spillerne. For evig Humphries av Bastiansen der. Og Oskar Nilsson lå også på Josh Shores. Får skilt kampanjen til slutt da. Men nå ender vi opp nok opp med noen utvisninger her. Ja, spennende å se om dommerne fikk med seg. Ja, har mye å si for tøffe, jevne kamper, Niklas Dahlberg. Han har jo... Ikke vært for mange av disse tøffe, jevne kampene for Vålerenga hittil I år, da, men kan jo vise tendenser til at det snur. Da takling av Lehmann Ylven. Tror jeg kanskje Lehmann Ylven ferdig. Her har vi en spiller som nede for telling, det Wall. Her frisk Askers Stjernebæk, Alex Wall som ligger nede I isen, ja. Fikk en tøff trøkk der. Får ikke med oss den I kameravinkelen, ser ut som. Dessverre, men går nok inn med hodet først I vantet der, Wall.